Tenk deg at du bytter ut det å ha sex med noen med at du skal servere noen en kopp med te. Te? Har du lyst på en kopp med te? Te, te, kopp te. Da kan du lage om teen. Te, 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 te. Ah, jeg skjønner. Te. Og ikke bli irritert fordi de ikke vil ha te.